Når man skal sage i metall eller aluminium, det største utfordringen at de fleste kjører alt for stor hastighet. På god ergonomi, ikke press på hullsagen, la den jobbe seg gjennom materialet selv. Husk alltid å kjøre i riktig hastighet, da det bevarer hullsagene, og det blir mindre varmegang i tennene på hullsagen.